Broder Ansgar? Ja. Der jeg, ja. Ja. Så bra, ok. Ja, hei du. Jeg fatter det. Hei du. Ja. Ja, hva gjelder det? Ja, det det her. Ja, vil du sitte? Takk. Ja. Jaha. Ja, så den, jeg har ikke fått gjort noen ting hele formiddagen. Okay, nei, jeg beklager at det tar tid, altså. Skjønner vi holde på å legge om til et helt nytt system, og da skal alle ha hjelp på en gang. Ja, ja. Så du kommer ikke inn i den, eller? Nei, den bare ligger der. Ok, har du forsøkt å åpne den? Ja, åpne den, altså. Hvis det hadde vært så enkelt, så hadde jeg jo ikke tilkalt helpdesk, hadde jeg vel? Nei, det sant. Nei. Vil du ha en kopp av en fall? Nei, det skal være fort gjort, det skal vi se. Du bare gjør... Der. Sånn. Ja. Da du I gang. Ja, altså så langt kom jeg også. Ok. Men så stoppet det opp, og så var jeg redd for at noe av teksten skulle forsvinne, så jeg turte ikke å gå videre. Åja, ok. Nei, men du skjønner at inni her, så ligger det kanskje flere hundre sider med lagret tekst. Så kommer vi videre, så tar du tak I et ark, på den måten her, og så liksom blar du over på neste side, sånn. Da fortsetter teksten der. Jeg blar, altså? Du blar, ja. Men når jeg skal tilbake, da? Ja, da bare blar du tilbake igjen, tar tak der, og så, liksom, der, så du tilbake til den teksten du hadde, sa. Ikke noe... Ok, så den slutter der, ja. Og så... Så fortsetter den der, ja. Ok, men når jeg skal avslutte for dagen, hva gjør jeg da? Da bare slår du sammen permene. Ja? På den måten der. Sånn. Da lukket der, ligger alt lagret inne der. Altså, jeg risikerer ikke å miste noe av teksten her nå? Nei, alt ligger lagret inne her nå. Ja. Da må du I tilfellet sette fyr på hele greia, det kanskje litt sannsynlig. Så. Ja, ok. Nei, men for det noe med det at liksom, når du har holdt på med skriftruller, så tar det litt grann tid å konvertere til å bla i en bøk. Ja. Ja, det avgående på TV. Ja, ja, men du, en TV før det går. Ja. Bare gå gjennom en gang til. Altså, jeg åpner... Ja. Sånn, ja, og så, hva du kalte det? Blar. Jeg blar. Ja, blar videre. Blar frem og tilbake. Ja, og jeg, ligger der hele tiden. Ligger, ja. Og når jeg skal, ferdig, så bare lukker jeg den. Oi. Flott. Fint det. Kjempefint. Ja, flott det. Ja, men du, vent, ikke sant? Nå det sånn igjen, nå får jeg ikke åpnet den. Nå får jeg ikke åpnet den. Ja, det fra feil side. Du må åpne fra andre siden. Så det ikke likegyldig det, altså? Nei, åpne fra den siden der. Sånn, der. Der den åpnet. Ja vel. Har du lest manualen, eller? Manualen? Jeg skal følge med som manualen som brukerveiledning til sikkert den der. Der vet du. Å ja, den er. Så vel alt sammen. Ja, ja, men ikke sant, der har du samme problemet. Får den ikke opp? Åpnet den. Ok, det skulle vi kanskje ha tenkt på.